20 år gammel og født og oppvokst i Loddefjord. Akkurat nå holder jeg på med mitt siste år på sykepleien. Og i høst så stiller jeg som Bergen KrFs fjerde kandidat til bystyret. Og jeg håper virkelig jeg kommer inn, og det kan du hjelpe meg med. Fordi det er så mange ting jeg ønsker å forandre med Bergen. Den første saken jeg synes er veldig viktig, det er skole. Vi trenger å renvaske Bergens skole for mobbing med gode tiltak. Sånn som vi allerede har begynt på de siste 4 årene med skolebyråden, men som vi skal fortsette å gjøre de neste årene. I tillegg så ser vi at det er økende andel unge med psykiske lidelser. Vi ser at det er økende andel med spiseforstyrrelser, med selvskading og den slags. Derfor trenger vi flere helsesøstre inn i barne- og ungdomsskolene i Bergen. Sak nummer 2. Vi har vært garantisten for bybane, og det skal vi fortsette å være. Vi har bygget bybane, og vi skal fortsette å bygge bybane til alle bydelene i Bergen og til nabokommunene rundt. Sak nummer 3. KrF ønsker at vi skal ha en verdig eldreomsorg. Det betyr at vi skal bygge flere sykehjemsplasser, slik at alle som har behov for det skal kunne få sykehjemsplass. Og at vi skal bygge flere tilrettelagte dementavdelinger. Det er sagt at 80% av de som bor på sykehjem er demente. Det betyr at vi må bygge flere tilrettelagte dementavdelinger, som gjør at de får en god og tilrettelagt hverdag på sykehjem. For at jeg skal få jobbe med disse sakene, så er jeg helt avhengig av din stemme. Gi meg gjerne et kryss om du vil. Men nå er det valg, og det viktigste er at du bruker din stemmeteddel. For du kan være med på å forandre Bergen.